Ingen har vara den vägen du skall gå. Men ko skall ut i det okände. Okej, och så då? Ut i det blå. Men kamsen väg är det egentligen? Det är din väg. Ja, men kan ni ta med mig någon av det bara? Var du ska gå han? Ka bör jag ta med mig på turen? Giftbilar. Och godsadlar. Så pass. Det kan jag få slippa och följa den vägen. Det är inte livsförtap om du inte följer. Men folk gör det. Gör det verkligen? Jo. Vad är det egentligen jag ska finna? Blåland, bergland, havland. Hva tid merker jeg at det er på tide å legge ut på reisen? Jeg merker det om høsten, når det første flingrer snø til tid å falle, og mark i harnar under kulen. Sånn mellom april og november, eller? Hvor lenge er dette da? 2 måneder. Det er greit, men hvor skal jeg møte opp egentlig? Under den gamle eiki, en regnersdag. Men hvorfor føles det så tungt? Du bær steinguden der inne i deg. Og hva gjorde jeg egentlig feil forrige gang? Du kleiv ikke berget, rodde ikke vattnet, drap ikke draken. Greit, jeg er med. Hvor skal jeg stille meg opp? Ja, elvedjorden på en stein. Hvor lenge har du sovet? Ikke lenge nok. Hvor lenge har du sovet? Ikke lenge nok. Hvor lenge har du sovet? Elvi Elvi bortanom fjorden. Og dett i dag som i går. Dett og dett i dag som i går. Dett og dett i dag som i går. Dett og dett i dag som i går. Dett
för det idag som igår. Det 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 for det i dag som igår. Det i hvert det for det i dag som igår. Det for det i dag som igår. Det i hvert det bare øren. Det i hvert det bare øren. Det i hvert det bare øren. Det i hvert der bare øren fy. Det i berg, der bare øren fy. Det i berg, der bare øren fy. Ja, det i dag som i går. Det i marmor,